jeg ønsker ikke å skamme meg over evangeliet, for det gjorde jeg. Før laget så skammet jeg meg over Jesus evangeliet, men etter å være involvert i laget på videregående, så ble jeg stolt av det. Jeg heter Sverre, og jeg er 23 år, og jeg kommer fra Volda. På Volda videregående, på slutten av 2. klasse, så skulle de som var ledere av laget, de skulle da slutte, begynne på bibelskole forskjellig. Og da ble jeg spurt av Bjørn Inge Eierdal om jeg ville lede laget da. Da ble jeg skikkelig flau, og jeg skammer meg veldig, fordi at det ville gå utover mitt rykte. Om jeg delte Jesus da. Akkurat der så hadde jeg en tro på Jesus, men jeg tror jeg skjems litt av det da. Når vi skulle arrangere Grilling Kristen. Nei, så Bjørn Inge han stiller meg spørsmålet om at jeg kan gå og stille meg opp i kantina på Volda videregående og rope ut at det er grill en kristen. I det han stiller meg det spørsmålet, jeg vet ikke om jeg får panikk liksom. Jeg blir i hvert fall veldig redd. Fordi at da sier jeg til alle, her er jeg, sett meg i et boss liksom. Men jeg prøver ikke å tenke så mye på det. Og så gjør jeg det. Og i det jeg gjør det, så opplever jeg at jeg får en frimodighet og en fred som gjorde at etter jeg hadde gjort det, så satte jeg igjen med en veldig, veldig, veldig god følelse. Den dagen så kom hele kjemiklassen på Grilling Kristen. Så det var liksom fullt klasserom. Det er sånn der hendelse der du nesten står ut for et stup, sant? At du... Det er på en måte, det er veldig stort da. Det var et kjempesteg. Jeg begynner å være nesten så tydelig på at å være offentlig med trua si, det er avgjørende for ditt eget, for din egen reise med Jesus. Og hvis jeg ønsker å følge Jesus, så ønsker jeg at de rundt meg skal vite det. Det øker jo også sjansen for at de kan komme til tru. Når alle vet at, ok, han der er kristen da. Jeg ønsker ikke å skamme meg over evangeliet, for det gjorde jeg. Før laget så skammet jeg meg over Jesus evangeliet, men etter å være involvert i laget på videregående, så ble jeg stolt av det.